Vi invitert for å vise en liten filmsnutt som vi lagde i høst, og som fikk ganske mye publisitet. Og så skal vi si litt etterpå om denne filmen, men vi starter da med å vise filmen. Det varer i cirka 3,5 minutt. Hei og god desember kveld. Jeg gått inn i den første vintermånen, og snø og kulde la vente på seg. Arbeidstiden i Bergen langt fra fredelig, som vi ser på disse bildene. Og det blir mye vær i dagene som kommer også. Det et kraftig stormsenter på vei. Det ligger nå rett utenfor kysten vår, som vi ser på dette satellittbildet. Og det vil nærme seg i løpet av noen timer. Dette har fått navnet Stig. Det det tiende ekstremværet hittil i år. Det kommer til å gi vestlig sterk storm med orkan langs kysten. Vindkast helt over 60 meter i sekundet. Og det Vestlandet som blir hardest rammet, men også Midt-Norge kan vente seg kraftig uvær. Vi får nedbør helt opp i 200 mm på et døgn. Det vil øke skredfaren betydelig i fjellet, også jordskredfare i lavlandet. Dette blir et heftig uvær, så hold deg inne dersom kommunen ikke allerede har bedt deg om å evakuere. Vestavvær gir mye fint vær østlandsfjells, opp mot 15 grader. Her kan du handle julegaver i t-skjorta og kanskje klippe plenen til jul. I Nordland der vedvarer dress- og lyngvannfaren en dag til. I Troms og Finnmark regnbyger under 800 meter. Dere smelter en del snø, gir glatte veier og så økende skredfare. Så til varslet for de neste månedene. Dette kartet viser hvor vi kan vente oss snø i januar og februar. Snøgrensen i sør vil ligge på ca. 1000 meter, litt lavere lenger nordover. Har du hytte i disse områdene, så bør du kanskje tenke på å måke hyttetakene, for her venter vi enorme mengder snø de neste ukene. Og skredfaren den vil vedvare gjennom hele vinteren. Skitrekkene både i sør og i nord fortsatt stengt, og sesongvarselet det varsler om en nytt vær også i måned som kommer. Det vil nok sette en stoppe også for snøkanonene. Men skitrekkene som ligger høyest i fjell, Sognefjellhytta og Lyngsaltene, ser ut til å kunne åpne i januar. Så en kort titt på juleværet. Orkanen Octopus den herjer nå på Bahamas. Den beveger seg mot østkysten av USA, der vi vil treffe om et par dager. Videre så vil den gå over Atlanterhavet. Bruker noen dager på dette, så treffer den områdene våre i dagene før jul med enorme mengder nedbør og kraftig uvær. Og nå det Midt-Norge som blir hardest rammet. Østlandet derimot får garantert en grå og mild jul og helt snøfri bakke. Dette kunne vært en værmelding for året 2050. Da vil puddersnø bli erstattet av regn og slaps mange steder i landet. Tall fra FNs klimapanel viser at 2050-klimaet i Norge kan bli minst 2 grader varmere, og det vil gjøre mye med været vårt. Om sommeren så får vi også mer heftig vær med oversvømmelser og skader, særlig på Østlandet. I sommer så fikk vi vår første superfelle med kraftig vind og torden og enorme mengder regn, og bilder som dette får vi nok til å se mer av i fremtiden. Mange liker nok varme sommer, men på de varmeste dagene kan det bli ubehagelig varmt. Folk med helseplager og eldre bør nok oppholde seg i hus med aircondition. Kart som dette kan bli aktuelt i 2050. Det kan faktisk bli opp mot 40 grader på de aller varmeste dagene. Dette ikke mer enn 35 år til. Både du og jeg kan gjøre en forskjell. Det jeg vil bidra med for å bedre klimaet vårt i 2050 å kutte ned på flyreisene, kildesortere søppel og bruke sykkelen mer aktivt. Hva kan du bidra med for å bedre klimaet vårt til 2050? Ha en riktig god kveld. Som sagt så vi kommet hit for å si litt om bakgrunnen for filmen og hvordan responsen fikk. Og selve ideen bak filmen den kom fra WMO, Verdens meteorologiorganisasjon, som oppfordret en del medlemsland til å lage videoer fra sitt land utifra den siste IPCC-rapporten som ble sluppet i fjor, om hvordan været i deres land ble da i 2050. Dessverre så ble ikke Norge spurt, men vi syntes ideen var veldig god. Så vi satte ned en arbeidsgruppe, og Camilla spurte da meg om jeg hadde lyst til å være med sammen med IR-journalist Astrid Rommertveit. Og det første vi da gjorde var jo selvfølgelig å sette oss ned og tenke hva ønsker vi å oppnå med denne filmen. Og det aller viktigste var jo selvfølgelig at vi ønsket å sette klima på dagsorden og ikke minst skape debatt. I tillegg så ønsket vi kanskje å nå en del folk som ikke så opptatt av klima til vanlig, litt mer mann i gata kanskje, og ikke minst da et yngre publikum.
I tillegg så ønsket vi å vise at Meteorologisk institutt med i klimadebatten. For en del år tilbake, jeg har jobbet ganske mange år på instituttet, så uttalte vi oss sjelden, selv om vi forsker veldig mye på klima. De siste årene, særlig de to siste årene, så har klimaforskerne våre vært veldig aktive i klimadebatten. Men det ikke alltid det kanskje kommer like godt fram at det forskere fra Meteorologisk institutt. Så vi håper at dette her kanskje kan vise at vi sterkt med i debatten. Det vi viser i denne filmen, det ikke noe nytt. Det ikke noe sensasjon. Artikler som dette, det ser vi i media hver uke, hver dag. Så det eneste vi egentlig gjør, det at vi viser dette på en litt annen måte, og kanskje en litt utradisjonell måte, men alt leser man om i media daglig. Selve bakgrunnen for... Så måtte vi selvfølgelig sette oss ned og skrive et manus. Det var jo det viktigste med hele... Det var det viktigste med hele greiene, å lage et manus. Og vi tok utgangspunkt i FNs klimapanel sin klimafremskrivning, som har da fire scenarier. Denne røde her, den viser hva som vil skje hvis vi ikke reduserer utslippene våre. Da får vi opp mot en 5 grader temperaturstigning. Vi ønsket absolutt ikke å skremme eller lage noe skremselspropaganda. Så vi la oss på et mye lavere nivå. Vi la oss mellom kategori eller scenarie 1 og 2, som fra en 1-3 grader oppvarming. Og i tillegg så var det veldig viktig for oss å ikke være belærende. Vi ønsket å lage et veldig konkret, men folkelig manus. Og samtidig så ville vi si noe om konsekvensene, som vi mener ganske viktig. Det var også viktig for oss at manuset vårt var veldig solid faglig sett, så vi fikk hjelp av klimaforskere og andre meteorologer som kvalitetssikret manuset hele tiden underveis. Og det ble ganske tidlig i prosessen bestemt at vi skulle lage en kronikk som to av klimaforskerne våre laget, som skulle slippes sammen med videoen. Videoen var tross alt bare 3 minutter, for å forklare bakgrunnen for videoen og bakgrunnen for de tallene som vi bruker i videoen. Vi snakker for eksempel om ekstremværet Stig, som gir 200 mm nedbør på Vestlandet på et døgn, og det høres sikkert mye ut for mange. Det kom 100 mm på noen dager her på Østlandet i september, men det faktisk 30 mm under rekorden, så det aller meste her ligger godt under det vi allerede har opplevd. Unntaket nok temperaturene på Østlandet en sommerdag. Ikke sikkert vi når 40 grader heller i 2050, men det ligger innenfor en 2-4 grader over det som rekordene da i dag. Og så, da vi hadde tatt opp manuset en gang, så fant vi ut at det var noe i språket vi ville gjøre litt med en gang til. Så da satt, så når vi var ferdige da med å skrive manuset, så var det egentlig bare å slippe manuset. Og da satt vi oss ned og bare ventet. Og vi ventet, og vi ventet. Og vi var jo ikke sikre på hvordan folk ville ta imot videoen vår. Så vi kunne på en måte ikke forutse hvor mye den skulle spre seg, men vi satt nå og ventet. Så begynte vi å se at aktiviteten tok seg opp, særlig etter at Søndagsrevyen hadde et innslag om 2050-værmeldingen. Da så vi at folk begynte å dele videoen. På Twitter så tok aktiviteten seg opp utover kvelden, og det var mange som kastet seg på diskusjonene. Sånn, cirka rundt klokken 11 på kvelden, da på en måte nådde vi toppen på Twitter. Da var det som var mest snakket om på Twitter, det var værmeldingen. Og det var veldig mange som også takket oss for det at vi hadde gjort klimakrisen mer forståelig. Vi publiserte også videoen på Facebook, og det var faktisk den kanalen som vi nådde ut til flest folk via. Og i løpet av en del timer så hadde vi nådd ut til nesten 800 000 kun via videoen på Facebook. Og vi så at etter et døgn så hadde vi nådd ut til over 1 million av våre Facebook-brukere. Så vi begynte å telle. Etter cirka et døgn så begynte vi å telle hvor mange har vi egentlig nådd ut til. Og vi har jo ganske god kontroll over hvor mange vi har nådd ut til gjennom våre egne kanaler. Men det som var vanskelig å vite, det var alle som hadde delt denne videoen uavhengig av oss. Hvor mange hadde vi egentlig nådd ut til? Så etter en stund så fant vi ut at okay, det er kanskje ikke vits i å telle lenger. For det potensielt sett så hadde vi gått viralt, altså vi hadde gått viralt etter noen timer, og potensielt sett hadde vi kanskje nådd ut til hele Norges befolkning.
Så når disse meldingene begynte å dukke opp, jaså, du skulle også dele værmeldingen for 2050. Bra, du den første som gjør det da. Da følte vi at da hadde vi på en måte nådd en milepæl. Så når folk satt og klaget over at videoen ble delt så mye, så satt vi på en måte på bakrommet og feiret det bare, yes, nå fikk vi det til. Bente nevnte at det ble også skrevet en kronikk som vi slapp samtidig som værmeldingen. Den ble skrevet av to klimaforskere ved Meteorologisk institutt, og den tok utgangspunkt i hvordan har vi kommet fram til dette manuset. Og vi var helt åpne om hvordan vi har kommet fram til de ulike scenariene. Denne kronikken skapte mye debatt. Det var ca. 800 kommentarer på denne, bare denne kronikken. Dette kakediagrammet viser de som var engasjert i kommentarfeltet. Og som vi ser, så var det mange som la igjen mange flere enn bare én kommentar. En av de sto blant annet for ca. en femtedel av alle de kommentarene som ble skrevet. Og veldig mange av klimaskeptikerne hadde diskusjonen sin i kommentarfeltet i denne kronikken. Så vi så også at det var veldig nyttig at vi var helt åpne om hvordan har vi kommet fram til de forskjellige scenariene. Videoen falt ikke i god jord hos alle politikere. Det hadde vi heller ikke ventet at han skulle gjøre. Men utover kvelden så skapte det en veldig stor politisk debatt på Twitter om nettopp værmeldingen og kronikken for så vidt. Vi fulgte hele tiden med på hva folk skrev om værmeldingen. Dette var det spørsmålet folk stilte oss. Og vi fant ut at ok, her må vi faktisk inn og forklare noe. For vi opplevde egentlig at de aller fleste forstod at dette var et mulig framtidsbilde hvis vi fortsetter som i dag. Men det er jo ikke helt lett å forklare akkurat det spørsmålet der. Men vi fant ut at vi måtte nesten gjøre det, så det ble laget en artikkel på Yr som tok for seg akkurat dette spørsmålet. Så den ble også spredd mye i sosiale medier. Noe vi kanskje ikke var like forberedt på var at videoen nådde veldig mange barn, helt ned i 6-7-årsalderen. Det kom inn meldinger om at barn var redde, de måtte flykte fra Norge. Jeg brukte ganske mye tid på å svare barn, men Supernytt på NRK, de tok tak i videoen, lagde et program om det, inviterte noen forskere, og det foregikk en veldig fin debatt på NRK Supernytt, kanskje noen av de bedre debattene, hvor barn oppfordrer FNs klimapanel til å ta seg sammen og komme seg inn i et møte, for dette har de visst om lenge, så de må skjerpe seg. De oppfordrer foreldrene til å kjøre de mindre på trening, kanskje også sykle selv til jobben. Så det var veldig nyttig, men litt skremmende for oss også å se at faktisk barn oppfattet dette her på en helt annen måte. Jeg selv synes kanskje filmen var litt lite skremmende, kunne dratt på litt til liksom. Men effekten var tydeligvis mer enn stor nok. I tillegg så er den blitt brukt i skoleoppgaver, og vi har fått mange tilbakemeldinger fra lærere, både fra barneskole og helt opp til videregående, som har syntes det har vært et veldig nyttig supplement i undervisningen. Jeg har blitt invitert til mange skoler for å si litt om klima og klimaendringer, så den kommer til nytte på mange områder. Så til det store spørsmålet, finnes det en vinneroppskrift? Den har i hvert fall ikke vi, og vi visste ikke om dette skulle bli noen suksess, men det er klart at i ettertid så har vi lagd oss noen tanker om hvorfor den fikk såpass god mottagelse som den faktisk fikk. En av de viktigste tingene tror jeg er at vi gjorde noe globalt, det med temperaturøkning. Vi snakker ofte om en temperaturøkning på kloden på 1, 2, 3, 4 grader. Det blir våtere, villere og så videre. Klima er selvfølgelig et globalt problem, men det er vanskelig å forstå hva det egentlig betyr. Så vi tenkte at vi må prøve å skrelle dette ned til så lokalt vi bare kan. Og så tenkte vi, hva er det som betyr mye for nordmenn? Hva ligger liksom i den norske folkesjela? Det er selvfølgelig snø, skibakker, kulde om vinteren, hvit snø til jul. Så å vise sånne bilder med tomme skibakker, det tror jeg skapte en følelse hos folk. Det skapte et engasjement, og det gjør noe med... Ingen av oss har jo vondt av å ikke få snø i skibakkene. Mange er kanskje glad for det også. Men det gjør noe med den norske folkesjela og identiteten vår. En annen ting er at meteorologene har veldig høy troverdighet hos det norske folk, og Meteorologisk institutt har et godt omdømme.
Og da så vi at verdien av det å bruke Bente, som en profilert person, som et kjent ansikt, men som samtidig har så høy troverdighet, det var noe som fungerte bra i denne videoen, så vi. I tillegg så ikke Bente noen klimaforsker. Hun kommer ikke med pekefingeren. Hun ingen ekspert som forteller folk hva de skal gjøre, men hun prøver å engasjere og på en måte bare Bente på værmeldingen som forteller hva vi kan vente oss. Det vi også så var at vi i veldig liten grad trengte å på en måte forsvare værmeldingen selv, for det var så mange aktører ute og synset og mente om den værmeldingen, og det var veldig mange som mente at når Meteorologisk institutt faktisk så tydelig på hva vi har i vente, da må vi ta det seriøst. En annen ting som vi tror kanskje var viktig var at vi brukte en veldig kjent setting. Alle har et forhold til en værmelding. Det har vært på NRK siden 1958. Både små og store kjenner til en værmelding, så vi brukte en veldig kjent setting, selv om man egentlig er jo ikke vær klima. Samtidig så gjorde vi noe en del med språket. Det var viktig for oss at det skulle være folkelig, og vi ville ikke snakke det typiske meteorologispråket, så vi snakket blant annet om at du må klippe plenen til jul, du må kan handle t-skjorte i julegave. Det er selvfølgelig ting jeg aldri ville sagt i en værmelding, i hvert fall ikke i dag, kanskje i framtiden. Men det gjør noe med at den kjente settingen gjør at folk ble nysgjerrige. Dette var noe de kjente til. Det er ikke så skummelt når man kjenner til noe. Samtidig så var det litt annerledes, og det var litt overraskende. I tillegg så klaffet timingen for når vi slapp denne videoen. Planen var at vi skulle slippe videoen samme dag som FNs klimapanel sin synteserapport, altså sammendrag av de siste rapportene, for å ha på en måte en nyhetsknagg å hekte det på. Uken før så kom oktoberflommen, gjorde store materielle skader, flere mistet husene sine. Samtidig så satt hele Norges befolkning og ventet på at mannen skulle rase, i hvert fall første gang vi satt og ventet på det. Og totalt sett gjorde det at folk hadde været veldig tett på seg. Sånn at timingen så vi at klaffet, så selv om vi bestilte jo ikke dette været, og man skal jo selvfølgelig ikke glede seg over farlig vær som gjør store skader, men for vår del i denne videoen så kan det ha vært en av årsakene til at folk hadde det så tett på seg at de ville dele videoen videre. Så helt til slutt tenkte vi bare oppsummere litt sånn oss i arbeidsgruppen, hva som fungerte for vår del. Og en av tingene var at vi satt ikke ned en kjempestor gruppe, nå skal vi lage en video. Vi var tre stykker som jobbet med denne videoen, men vi tok hele tiden inn fagfolk utenifra og meteorologer, klimaforskere, for å få på en måte tyngde i manuset. Men hele tiden var vi bare tre, og det gjorde at vi fikk den framdriften. I tillegg, hvis dere la merke til det, så brukte vi ingen musikk og ingen visuelle effekter i videoen. Og det gjerne grep som kan være nyttig å bruke i kommunikasjonsarbeid for å få fram budskapet sitt. Men vi tok et helt klart standpunkt om at budskapet skal stå for seg selv. Vi skal ikke få hjelp av musikken. Vi hadde jo en fordel med at en del hadde laget en sånn type video før. Så USA for eksempel, de hadde en bass som hele tiden gikk og dundret i bunnen, og så kom på en måte den skumle musikken og uværet kom, og vi bare nei, det skal vi ikke gjøre. Vi skal ha det helt rent, det skal være troverdig, og vi skulle ikke få hjelp av den musikken. I tillegg var det viktig for oss å lage et så sterkt budskap at folket delte historien. Dette skulle ikke være noe som media på en måte prakket på folk, men vi var opptatt av å skape det engasjementet og skape den følelsen hos folk, så gjorde at når de så videoen, så tenkte de, denne må jeg dele med mine venner. Og det var det viktigste for oss med dette manuset også. Og i tillegg så ville vi, det var viktig, vi ville ikke være belærende, så vi ønsket å snakke et språk samtidig som vi ville være så konkrete vi kunne, og si så mye om konsekvensene som mulig, uten å belære mennesker der ute. Det er sjelden populært. Som sagt så var troverdighet, det stod veldig høyt på listen vår hele tiden. Det var veldig viktig for oss å jobbe med manus sånn at vi beholdt troverdigheten. Vi har en god troverdighet på Meteorologisk institutt, den ønsker vi å beholde, så å lage ting som kan være kanskje litt kommersielt, det er litt skummelt, for det er en balansegang med å finne den riktige balansegangen der. Mange har også spurt oss hvor mye penger vi fikk for å lage filmen, eller hvor mange penger vi fikk til å bruke til å lage filmen, og svaret er veldig enkelt, for det var null. Så det går fint an å lage noe uten de helt store ressursene. Selvfølgelig har vi brukt en del arbeidstid, og vi har hatt veldig god hjelp av kollegaer på Meteorologisk institutt som har brukt av sin tid,
og ikke minst kollegaer I NRK som har hjulpet oss både med redigering og at vi fikk lov å ta opptak der, og de hjalp oss også da med å distribuere filmen videre. Så det var det. Til slutt så kan vi jo si at dette handler jo I det store og hele om at klimaet vårt kommer til å forandre seg. Det vet vi, det kommer til å skje uansett, og vi må faktisk tilpasse oss. Men det har vi egentlig alltid gjort. Vi startet her på 1800-tallet. Så har vi tilpasset oss videre fremover. Litt grann usikker på hvor vi skal havne I 2050, så jeg håper vi reduserer CO2-utslippene mye, så vi I hvert fall har litt grann igjen. I hvert fall for oss som begynner å bli eldre, så kan det være greit å ha litt å gå på. Takk for oss.